Da kjører vi, hvis du er klar. Da er bilen in-game igjen, så da rykker vi fram som sist. Hør om hvor de da, som har prøvd å komme seg videre. Ja, dette er Elling. Ja, da har vi fått MG-en skutt ut igjen, så da trekker vi tilbake. Jeg kjører til. Ja, det er greit. Har du hatt det? Ja. Jeg ble tatt annet, ja. Ja, det var bra, Ambush. Jævlig bra, vi la deg halvtime. Ja. God tur. Jo, takk. Fuck. Hva er det som bare folk av våre sier? De har gått rundt og over dem, da. Jeg vet ikke. Vi ventet på litt infanteristøtte før vi begynte å kjøre på, men trodde det skulle være klarert frem til hit, hvertfall. Ja, det trodde jeg også. Jeg trodde egentlig man skulle kjøre rundt siden det var sånn folk. Ja. Ellers er alle folk har vært på nå. Ja, du, vi skulle ha noe infanteri som skulle rykke frem på... Ja, det ser jeg. Nei, det er ikke våres. Det er ikke våre? Det er ikke våres. Ok. Bak tre rappet, ser du dem? Ja. Rett frem klokken. Det er ikke våres, det? Ikke det... Jo, det er våres. Det er våre. Det er våre. Det er Oscar og dem. Bra. Da kjører vi på. Ja. Ser du sånn at det er klart at vi kan kjøre rundt svingen? Ja, men det må gå lov til når vi kjører rundt svingen, så får vi ikke avlønning. Ja. Ja, bare. Go, go, go! Har vi tatt en VKP? Er det her? Er det her? Ja, det er vel det der de har satt opp VKP'en, ja. Nei. Da ser det ut som vi har tatt ut første VKP'en. Er det ingen slutt?
det var cirka her, så ba dem sette dem, sette den opp også. Ser han som står bak tre der, eller? Han bøyer seg ned nå. Ned? Der sto det en og tittet vår vei. Ja. Usikker. Ja, vi har Oscar og dem der oppe i hvert fall. Ja. Nå har vi kommet til første punktet, eller det er første rekke. Nå er vi på spåner egentlig, tror jeg nå. Nei, vi spåner fortsatt der nede, men... Nå er vi på neste på spåner, eller? Ja, når vi tar neste, så spåner vi jo der, på neste. Da blir det basen vår. Men spåner vi ikke her nå? Nei, vi spåner fortsatt der nede hvor vi var i sted. Men nå har vi liksom tatt den verste svingen da, på en måte. Så. Ja, det her er mest tett, er mer åpent videre, eller? Ja, og det her er også litt mer rett på, så blir ikke skutt inn av vinduer og... Litt lettere for infanteri å rykke frem også. Bare for å få infanteri opp. Ja. Det er gøy å fatte ut mens vi står her. Ja. Kunne bare gått ut og dratt vekk de greiene fra veien. Er du skuldvekken nå, altså? Ja. Kunne sikkert bare kjørt gjennom det, men føles liksom litt mer riktig at det må klareres, da. Nei, så jeg kunne sikkert bare kjørt gjennom det, men det føles litt mer riktig at det må klareres av støttende infanteri, på en måte. Ja. Vi blir skutt på. Er du hvorfra? Opp til venstre også. Nei, kanskje bak kvistaven også. Ja. Jeg ser defrag bak kvistaven. Ja. Nå er skutt. Da kjører vi litt lenger fram, så... Løp. Ja. Nei. Han må flytte ned i den her. Hva var tiden på meningen igjen? To minutter. Jeg mener ikke om han var tatt ut. Nei. Nei, han driver hyre, Victor. Er du levende? Jeg er levende. Ja. Men jeg bare... Skulle få til bilder. Du ser han skyter derfra. Klokka 9. Holy shit. Han drar sikte på våpenet. Ja. Men hvis du lever fortsatt, så er det bare å fortsette å skyte det. Yes, took it. Nice. Jeg tror våpenet hadde skjørt litt høyt, for han drev og traff kalesjen over vinduet mitt. Jeg tror jeg var flott at det er derfor han traff høyt på våpen og... Ja. Det er kaldt, altså. Pop-pop-pummen min er gammel, så det er sikkert samme på. Det
Dette er Elling, er noen lagførere som hører meg, over. Så vil lagførere svare fra spåten, kommer. Ja, det er mottatt. Vi har rykket gjennom den første VKP-en deres nå. Om vi kunne få alle infanteristyrker som er levende og som snart spåner opp på den høyden som var til venstre for veien, der vi var i kontakt i stad, så hadde det vært fint år. Sveiver igjen vinduet, ja, så får jeg bare lukke det opp hvis vi blir skutt på. Klokka er halv to. Ja. Jeg tror han har deadrag på, ja. Han som sto der oppe og... Sånn som han snakket? Ja, det stemte, ja. Ja. De gutta på... De lever, eller? Ja, han hadde rødt bånd på armen. Ja, ok. Ja. Men de gutta våre her, de lever? Ja. Ja. Du burde kunne rykke opp og ta den høyden. Victor? Ja? Får du med deg han andre og går opp og tar den høyden? Ja. Skal vi kjøre litt lenger frem og så innlekning, eller? Det kan vi gjøre. Klar. Han medic, han drar han ut. Åpne vinduet tilfelle de skyter. Vi var fint der oppe. Ja. Healing. Victor! Ligger en medic og healer en bak der. Kommer disse fra? Er du død? Nei, jeg måtte bli kolpa. Jeg bare skvatt jævlig. Ja. Åh, herregud. Ja. Jeg tror han traff rikosjett kolpa. Han traff kolpa først, men jeg tror kanskje han traff hetta mi. Jeg vet ikke om det er. Ok, men bare... Jeg kaller den hit. Ja, hvis du er usikker, så er det hit. Ja, det gjør det. Hit! Healer du, så går jeg på MG. Takk for min. Ja, de er for nærme. De er for nærme. Med pistol. Hei. Ah! Ja, denne gangen tok du med deg en ekstra. Du må lade den om. Du må lade den om. Du må trekke på den. Din jævlig! Hæ? Du visste vi tok ikke av den forrige gang, da. De rykker inn over skjermen, da. Ja. Ok. Du må øve deg med. Ja, du må begynne på ny spilling, da. Ja, vet du. Jeg tenkte det var grei å ikke skyte opp her hvor du forrige gang. Treff, tror jeg! Hvor lenge har vi igjen? En minutt. Kommer, bare si, hvis de kommer nærme bilen, så får du bare gå på pistolen. Ja. Jævlig.
Da holder du opp det dragging, så sier jeg det du. Lenge igjen? 30. Ja. Jeg går ut og inn i forsøket igjen, ja. Før han la på. Ble du truffet du, før eller etter du la han på? Før. Før. Ja, jeg tror det. Ble truffet før. Før. Han var død. Du var død før du kom nærme bilen. Har du pistolen for deg? Hvor er pistolen? Her er det. Her er det. Ja. Jeg tror det er like greit at de kjører tilbake og spåner uansett, jeg ser om... Jeg syr litt. Der, ja. Gjerner du den? Plukk med deg bomma di, ja! Ja. Jeg bruker den der... Hva er det? Hater...